Ja, da er vi i gang. Nå er det jo snart månen viser at her er det egentlig kjempefint vær. Det er blå himmel. Nå skal vi til Fredrikstad, og vi skal løpe en maraton. Jeg vet ikke om det er primært at vi skal sykle til Fredrikstad og tilbake igjen, eller om vi skal løpe en maraton som er greia. Men målsetningen i dag er å bli skikkelig sliten, gå helt i kjelleren, men allikevel ikke gå tom fordi vi kjører på Windfors i dag. Forventningen til dagen, det er at jeg ikke kommer til å gå tom. At jeg kommer til å bli sinnssykt sliten. Ja, dagens forventninger. Vi skal sykle 10 mil, løpe maraton, sykle 10 mil hjem. Det blir langt, det blir hardt. Vi har fått kompresjonsbukser. Og det er litt av et isete føre, så det blir langt, hardt, trangt og glatt i dag. Se hvor kald det blir. Og den viser 80,1. 80,1, det lover godt. Da har vi 10 kilo å gå på da. Og målet mitt, det er å henge med den gjengen her, og så har jeg tatt meg sånn Mickey Mouse refleksvest her, for jeg har lyst på å holde meg på veien og synes i trafikken. Det er veldig viktig, security. Ellers så Windfors er jo produktet vi skal promotere og se hvor langt vi holder på. Sportslig mål, under 3 timer på maraton. Vi får se. Det er egentlig bare å ligge bak de gutta til det er en 200 meter, så skal jeg knuse alle sammen. Windfors, may the force be with me. Jeg klink is, er minusgrader, og jeg elsker det. Takk. Naturen vi har kjørt, altså, det er jo fantastisk. Du vet meg, og flott naturen. Ja, det er det. Så sikker vi på seileret via Høystad! Vi skal løpe maraton! Hva? Skal vi løpe også? Så får du det da rundetiden på hver runde. Pluss sluttida, selvfølgelig.
3.07.03. Der gikk holdt. Ja, tre runder her. Du har løpt noen maraton før og Norseman. Hvordan var dette? Jeg synes det var litt kaldt, men det var veldig bra vi hadde så mye mat med oss. For at jeg løp og spiste hele veien. Så den der gellen er helt genial. Du blir ikke kvalm av sånn som jeg gjorde med det maksimum-greiene jeg tar. For det ikke så mye syre inn, så jeg synes det var bra. Men på matsiden var det bra, men kaldt. Hvordan merker du sykkelturen ned på forhånd? Jeg kjenner det litt, det pakker seg litt i leggene. Sånn at du får sånn dårlig sted. Og så plutselig så kommer det sånn at det blir vondt. Så det er jo galskap å sykle -6 ned for å løpe maraton. På en skala fra 1 til 10, hvor mye gleder du deg til turen hjem? Fra 1 til 10? Er det 0,1? Er det lov? Ikke noe, Ole Kristian. Hvordan fant du motivasjonen i dag for å karre deg gjennom det som holdt på å bli en maraton, men som endte i følgende? Ja, det ble 2, litt av 3 runder. Ja, det som er farlig med maraton er jo det at du føler deg kjempelett, og så når det er slutt, så er det slutt. Det er ikke snakk om å sette seg ned i felt og sitte litt med og så se om man kviknet inn. Når du er ferdig, så er det ferdig, og det, jeg stoppet og ventet på å prøve å komme med neste pulje, men jeg prøvde å løpe igjen på de beina, så var det ikke noe å løpe med. Det var ikke noe sekk å legge seg bak i, eller toget gikk, holdt jeg på å si? Nei, det var ikke noe næringstom eller noe sånt. Det var rett og slett at pulsen datt, og jeg hadde ikke noe energi, jeg hadde ikke noe steg igjen, altså muskulært var det helt slutt. Ja, men hvordan følte du at vi har jo i dag inntatt Windforce fra klokka 6 i dag tidlig? Jeg startet personlig min dag med en shake klokka 5:30, deretter Windforce Gel og Carbo Basic Plus og proteinpulver. Hvordan har du følt dette har fungert under aktiviteten? Energimessig så er det helt topp, og ikke kvalm heller. Så det som er, man bare passer på når man tar disse her, er jo at de har de tett på kroppen, og i det du tar de ut, så er de veldig fort stive, så man må ha et bevisst, ha litt i hånda og knade litt, sånn at det ikke bare blir en sånn vanskelig sak å ta ned, for det er mye fett i de. Ja. Det er tips. 542 og 538. Herlig. Hvor er første jenta der? Start klokka litt før 7, nå er klokka 2:30. Tilbakelagt 10 mil på sykkel og drøye fire mils løp. Hvordan er blodsukkernivået nå? Hva skal du si, Lars? Det er ikke helt sånn, det har vært høyere, tror jeg. Ja, men det har vært jevnt. Ja. Så det er vi jo veldig fornøyde med. Det er ikke blodsukkeret som er begrensningen vår. Blodsukkeret har vært ganske jevnt. Farten har vært litt sånn opp og ned. Ja. Ned, egentlig. Ja, ja. Begynte veldig bra, så andre runden ble enda bedre. Så tredje runden så har det vært så fint. Nesten ingen smerter i beina. Nesten ikke vondt i lårene, nesten ikke vondt i skuldrene. I grunnen ganske godt overalt. Ja. Men alt skal sies. Men hadde ikke vært for Lars, så hadde ikke jeg, da tror jeg hadde stått der, rett og slett. Hadde ikke vært for Ola, så hadde jeg hatt 10 km igjen nå. Så vi har utviklet det veldig bra i dag. På en skala fra 1 til 10, hvordan er, ser jeg frem til 10 mil nå, frem tilbake til Oslo? Nei, det blir jo en lek. Det blir jo fantastisk. Ja, det blir nydelig. Så kose oss litt med litt sånn kokosgel og litt sånn grepfruktsaft og sånn. Bonti hadde egentlig vært en bra sak også, men da sier du noe kokos. Ja, noe kokos nå, så prøver jeg på igjen. Klin kokos! Velkommen tilbake til neste år, gutter! Hei!